Hvis jeg kan begynne, så kan jeg bare si at jeg trodde jeg skulle bli utsatt for en såkalt mafia-henrettelse. Og jeg ble sittende fast i svingdøren i fjernsynsresepsjonen i går. Hva er det du sier for noe? Det er ikke første gang du melder fra begge sider, liksom. Ja, det er klassisk at man i mafia, når de henretter folk, så stenger de inn i sånne svingdører, og så skyter de fra begge sider. Ja, men tror du ikke resepsjonsvaktene ville grepet inn før de rakk å bli skutt? Jo, de gjorde heldigvis det, for at jeg begynte å få panikk og kikket meg rundt hva i all verden skjer. Jeg stod stengt inne der. Tisset på? Jeg var like før. Men hvis du hadde stått der lenge, kunne du eventuelt, hvis du tenkte, jeg ble tørst, kunne du drukket din egen urin? For det har jeg hørt at de som ligger under shrapnel i jordskjelv og sånn. Shrapnel? Nei, de som ligger under sånn ruiner, sånn. Ruiner som drikker seg tiss. Tenkte du på noen gang? Jeg kom vel ikke så langt. Jeg ble stående der en liten stund, men ikke såpass lenge at jeg ble tørst. Så hvor lenge var det du stod der? Ja, kanskje 20-25 sekunder eller noe. Såpass lenge. Feil på neste lese halvfag på NRK Nå skal jeg se kære. Det er nok til å bli for en liten minipanikk, det. Ja, absolutt. Men det var sånn at jeg begynte å vinke skikkelig med armene over hodet og sånn. Over hodet også. Ja, for det er internasjonalt tegnet for SOS hvis jeg helikopter ser deg, men selv om de bare sitter 3 meter unna, så følte du at du måtte tyte de såpass med midler. Ja, for det var ikke så lett å få øye på meg, faktisk. Jeg begynte sånn, hallo. Litt sånn lekent i begynnelsen. Ja, i begynnelsen, før det desperate stemmer. Men var ikke tanken rakk til å tenke, liksom, tenkte du sånn, hvis ikke er mer oksygen igjen her, i løpet av et minutt, kanskje, hva skjer da? Det kom ikke så langt. Det var først et voldsomt raseri, og så bare oppgitthet, og så så de meg. For det er jo ikke første gangen du setter deg fast her i NRK. Du har jo blant annet satt deg fast på toaletten her borte. Ja, fy sånn, det er det grusomste. Måtte du klatre over, altså i en bås? I en bås, ja, de toalettene lengst borte der med lydverket, de har en tendens til å, og låsen der har en tendens til å kile seg fast inn i båsen der. Klatre over deg, litt av en akrobatisk operasjon. Altså gutter, det som skjedde, det var at jeg ropte om hjelp et par ganger. Ja, så ropte du hjelp? Hjelp! Nei, bare sånn, hallo, hallo! Så skjedde det ingenting. Da ropte du hallo da, ikke? Ja, det er riktig. Så satte jeg meg bare ned på ringen igjen og slappet av. Naken rumpa? Nei, da hadde jeg vel bukse på. Jeg tror faktisk jeg la lokket ned på, så satt jeg opp. Ja, det hadde i hvert fall blitt mer Så tenkte jeg at jeg hadde jo glemt mobiltelefonen vanligvis, og sitter jo på dass og surfer og sånn, men det har jeg jo ikke denne gangen. Det er jævlig dårlig tregedekning borte på den lydverket. Faktisk mye bedre på handicap-dassen. Ja. Men i hvert fall så satt jeg og ventet til det kom noen inn, og så bak de hentet en liten krakk eller en stol, som de fikk satt, eller gitt til meg over på en måte. Ok, men så hadde de en krakk på utsiden også? Topp 20-krakken? Topp 20-krakken. Jeg måtte bare ha noe som kunne stå nærmere døren, og så klarte jeg å slenge meg over kanten og på den andre siden. For det er ikke mye klaring over der, altså. Å, ikke mye, men jeg var syltynn på den tiden. For å gjøre sendingen enda mer levende, spennende og uforutsigbar, så skal vi si tusen takk for din historie nå, og så skal vi...